Borgar, du vinner U23-NM, men du er bare 15 år. Fortell litt om denne opplevelsen. Ja, det er egentlig litt sykt. Jeg hadde ikke egentlig sett for meg det før jeg kom hit, men jeg så at jeg spilte veldig bra og hadde sjanser utover i turneringen. Fortell litt om hvordan du opplevde finalen spesifikt. For det gikk jo din vei, så å si, hele veien der. Jeg føler jeg hadde overtaket hele matchen, egentlig. Og det var noen veldig jevne sett, så det kunne egentlig gått begge veier. Men ja, jeg har trent litt på å spille mot nubber og sånn før den turneringen, så jeg var godt forberedt. Hva betyr et U23-NM-gull for deg, egentlig? Det betyr veldig mye. Jeg har aldri vunnet en så høy klasse før. Så jeg er veldig fornøyd.